Hei, hei. Velkommen til Engage Talk. Denne her er vår andre livesending av en Engage Talk. Skal jeg hette det, Ben? Og så kanskje du tenker hva en Engage Talk? Så vi i Engage har startet en digital serie med entreprenørskap i fokus. Altså, vi ønsker å belyse aktuelle tema i fagfelt vi jobber med, og har med oss gjester som har erfaring om emnet. Og så i hovedmålet å skape en interessant dialog mellom fagfolk, eksperter og andre i næringslivet. Som hvis du ikke vet hva Engage er, Engage er en senter for fremragende utdanning i entreprenørskapsutdanning. Og jeg heter Ben Tascher, er stipendiat ved Engage og NTNU. Og jeg forsker på entreprenørskapsutdanning og entreprenørielle læringsprosesser inni musikk- og kunstnerkontekster. Og spesielt hvordan kunstnere og musikere håndterer usikkerhet. Og nå vi finner oss i en situasjon av stor usikkerhet på grunn av koronapandemien. Og så, i dagens tema, som du vet at kulturbransjen opplever store endringer nå, liksom alle andre sektorer av samfunnet. Så etter 12. mars, musikere hatt turnéer plutselig avlyst, inntektskilder fra show forsvunnet, og kulturbransjen er i endring. Men i kultur, de som jobber i kultursektor, takler disse utfordringer. Mange musikere driver nå med livestreaming av konserter, festivalprodusenter produserer festivaler på nett, stand-up-komikere har shower på nett, og låtskrivere samskriver over FaceTime. Rett og slett, kulturbransjen har blitt sjokk-digitalisert. Derfor er jeg veldig glad at vi har med oss i dag to personer som jobber i kulturbransjen, og kanskje vi kan si at kulturelle entreprenører. Og så jeg vil velkommen Kevin og Caroline. Kevin og Caroline, Kevin, kan du bare si litt om deg selv, og Caroline etterpå? Ja, mitt navn Kevin, og jeg jobber som stand-up-komiker fast. Det min hovedinntektskilde, og det klart, det var jo... det var heftige forandringer som skjedde den 12. mars, så der er du med. Caroline. Jeg heter Caroline Alin, og jeg er låtskriver i LA. Akkurat nå er jeg i Danmark, men jeg har jobbet fulltid som låtskriver i 6-7 år nå. Og ja, siste måned har jeg oppholdt meg her og jobbet mest via nett for første gang i karrieren min. Så der er det meg også. Og Caroline, jeg lurer på hvis du kan sammenligne jobben din før koronapandemien startet, og hvordan du har det nå i disse koronatider. Ja, altså hverdagen min generelt er jo at jeg står opp i Leida og ferdig i et nytt studio med nye låtskrivere og artister hver eneste dag. Så jeg treffer nye mennesker hver eneste dag og er på forskjellige studio hver eneste dag. Nå har vi jo ikke muligheten til å gjøre det. Og det er veldig, vi samarbeider veldig mye når vi skriver musikk. Så den største forandringen nå er jo at vi ikke kan ha daglige låtskriver-sessions. Så vi har på en måte finnet nye kreative måter å samarbeide med og fortsette å skrive og fortsette å lage musikk. Så nå er det, jobber jeg med en produsent, og så ringer vi på FaceTime, og har noen på FaceTime, og så sender vi MP3-er over og voice memos frem og tilbake, og diskuterer det. Det er veldig effektivt, men kanskje litt mindre sjel enn det man er vant med når man sitter og skriver musikk. Og du, Kevin, kan du sammenligne din opplevelse nå? Ja, altså, det er jo klart arbeidshverdagen før 12. mars var jo, det var jo, jeg driver en pub, det er der jeg sitter nå, jeg og en kollega. Og samtidig så var jeg på turné med et stand-up show som heter Skamløs. Det var midt i turnéen når det her slo inn, så det er jo klart man går jo fra å reise rundt og opptre på scene og ha en åpen pub med gjester til å bare ha ingen av de tingene. Så det har jo gått, det var jo en naturlig måte
å takle på var jo å finne ut hva faen gjør vi, og da ble livestreaming en løsning for, i hvert fall for oss, fordi at vi hadde utstyret, og vi har en god kompis som har peiling på hvordan du bruker livestreaming-utstyr, og da kjørte vi i gang med det, og det har funket greit. Ja. Så, ja. Ja, altså, det høres ut som du bare sa rundt, og hvilke ressurser du hadde tilgang til, og hvilken kompetanse du bare sette i gang og taklet dine utfordringer og endringer. Ja, det var to dager med alkoholisme og ren panikk, det var det. Jeg skal ikke lyge på med at jeg tenkte i første sekunden at vi må bare begynne livestream, men jeg er glad vi tok tak i det så fort. Altså. For på torsdagen stengte vi puben og avlyste hele turnéen, og på søndag hadde vi den første livestreamen, og det er jeg jævlig glad for. At ikke jeg satt meg ned på ræva og bare ventet på å få hjelp, liksom. For du kan ikke jobbe sånn, da brenner du inne. Ja, og okay. Kevin, hvordan var den første møte med publikum over livestreaming? Det var selvfølgelig helt spesielt, fordi at du ser jo ikke ditt eget publikum, og nå må jeg nevne at jeg gjør ikke stand-up over livestream, det tror jeg ikke jeg hadde fått til, fordi at 90% av stand-upen for min del er jo tilbakemeldinger fra publikum, sant? Men jeg har gjort det mer sånn talkshow-aktig, live podcast på en måte, og i tillegg en typisk pub-quiz med deltakere. Så det som er fint, og det er at det er veldig interaktivt. De sender inn meldinger, og jeg kan lese de in real time, og så svarer jeg på de der og da. Så sånn sett så er det jo blitt mer en toveis kommunikasjon med publikum enn det kanskje har vært tidligere. Det er veldig, veldig interessant. Og Karolina, jeg antar at du får litt tilbakemelding og samskriving med andre musikere og låtskrivere. Hvordan var første møte med sånn samskriver, kan jeg si? Altså, den største forskjellen for meg, nå kjenner jeg at det er mer det at de har litt mer åpenhet da, i forhold til den kreative prosessen. Den er mindre sånn, ok, nå starter vi klokka 12, og så er vi ferdig klokka 8, så sitter vi her i 8 timer og skriver. Det er mer sånn, ok, nå skriver jeg i 2 timer, og hvis jeg setter meg fast her, så spør jeg den låtskriveren, så får jeg dem til å hjelpe til med det, og så får jeg en annen. Så på en måte så er det noe veldig positivt som skjer, fordi jeg på en måte må bruke andre deler av ferdighetene mine, og det skillsettet som jeg har utviklet de siste 6 årene er litt ubrukelig akkurat nå, så jeg må liksom utvikle nye ting og måter å jobbe på. Så det eneste som har vært utrolig frustrerende, det er jo at når det er latency, så de spiller piano i et rom, og så synger jeg, og så kommer jo min vokal tilbake 2 sekunder for sent på pianoet, så det blir liksom det er kjipt, venner min. Ja, og altså, Karolina, jeg forstår at nå du er i Danmark, er det sant? Ja. Altså, mengler du noe utstyr som du hadde i LA, som du kunne vanligvis bruke som låtskriver? Nei, nå er jeg jo veldig heldig, og det er en produsent, så vi har alt vi trenger akkurat nå. Det er bra. Vi har min mikrofon og alt her. Men hadde jeg vært i LA fremdeles, så hadde jeg ikke hatt noen muligheter. Da måtte jeg antagelig spille inn på sånn her sak. Så her har vi masse ressurser. Men jeg vet det er mange låtskrivere nå. En av de mest interessante tingene som jeg har sett dem har skjedd, er at produsenter har begynt å sende ut sånn care package, der de sender en mikrofon og et interface til alle låtskrivere, sånn at de kan få spille inn ting. Ja. Sånn at barn skal rulle videre. Ja, ja, nettopp. Og Karoline, finner du inspirasjon fra situasjonen her, kreativmessig? Ja, det var jo kanskje det vanskeligste som skjedde det første uka. Sånn han sier, det var ikke sånn de første 2 dagene så bare, ok, men nå skal vi begynne å gjøre sessions. Det var kanskje en uke med litt sånn, men hva skal man skrive om egentlig? For jeg følte at det var helt meningsløst å sitte og skrive om sånne her krangler med kjæresten-sanger når hele verden står i fyr og flamme. Så inspirasjonen har vært litt sånn, den svaja litt.
Men så har jeg en manager som er flink å hive ut pisken allikevel og si at man ikke skal bruke det her som en unnskyldning, men som en utfordring. Ja, kanskje du kan skrive om dopapirhamstring. Ja, det er og du Kevin, finner du inspirasjon som stand-up-komiker i dagens situasjon? Altså jeg prøver jo selvfølgelig, hvis jeg gjør med noen tanker og sånn, så noterer jeg det ned, men jeg tror at, la oss si når det her er over da, eller det begynner å gå over og vi begynner å gjøre show igjen, da kommer jo markedet til å bli det kommer til å bli fistet av komikere og musikere som kommer ut med sanger og stand-up-set som omhandler det å være i karantene. Så jeg prøver heller å tenke mest mulig normalt, og så heller bare prøve å skrive materiale som kanskje tidligere. For jeg tror det kommer til å bli veldig et homogent type materiale som kommer ut. Så jeg prøver selvfølgelig å holde meg aktiv og holde høyet i gang, men prøver fremdeles ikke å få alt å handle om det som foregår her og nå. Og det merker jeg jo med, for jeg har jo en podcast etter Klagemuren, jeg legger ut to ganger i uka, og da prøver jeg å ikke prate kun om den situasjonen vi er i, og det er koronaen og karantene og jævelskap, fordi at folk har hørt det der, folk har gjort seg de tankene selv, så jeg prøver liksom å heller bare, ja, kanskje ha fokus en annen plass, og ikke tenke for mye på det. Ja, og kanskje Kevin, kan du snakke om som fra mitt perspektiv, du gir en tjeneste til folk, du samler folk gjennom kanskje din krisen, og kanskje du tar oppmerksomheten bort fra krisen som vi opplever nå. Kan du snakke om den egentlige verdien som du tilbyr til kundene, kan vi si? Ja, og det er jo sånn her, altså, hvis du da har kun fokuset på det som foregår nå, og du liksom, og du åpner quizen, og det første spørsmålet er hvor mange mennesker ble smittet i går, så blir jo folk bare, hva faen er det her? Kan vi ikke prøve å koble det av i bare 10 sekunder? Så jeg prøver å tenke litt sånn da, men vi får se. Det spørs jo hvor lenge det varer, og hvordan vi tar skade av det, for å si det sånn. Altså om 5 måneder, og hvis vi har suttet innelåst i 5 måneder, så er det ikke sikkert det har samme tankene da. Så det blir veldig spennende å følge med. Og så. Og Kevin, jeg kan se nå, du har en green screen i bakgrunnen da, altså det jeg antar det ikke er vanlig til stede på puben din. Nei, ikke på puben. men ja, det her er jo studioet der jeg sitter og har quizen og den livestreamen. Så da har vi lagt til en dystopisk bakgrunn og på quizen er det en strand i syden, mens på End of Days-streamen så er det et post-apokalyptisk univers. Så det har jo to helt forskjellige tema. Absolutt. Ja, så kanskje du kan ha uendelige variasjoner med green screen. Det er kun kreativiteten som bestemmer. Ja, og så jeg lurte på en ting, Caroline, som du sa, den latency kan være en utfordring, og hvordan har du tilpasset deg med den latency da du skriver sammen med folk? Det er bare tålmodighet. Altså, det er jo en tålmodighetstest for at hadde det her, men det er jo bare et eller annet som er med det kreativt. TV, liksom, det skal jo ha litt sjel, så det er vanskelig når du driver på med tekniske problemer og på en måte finner tak i sånn, du sitter midt i sånn følelsene dine og synger og et eller annet, og så bare, å, vent litt, hva sa du for noe som hakket det? Så det er jo en helt annen opplevelse sånn sett, så det jeg opplever mest sånn at det påvirker musikken er jo at det kanskje er dybden man går i en vanlig hverdag som låtskriver i hvert fall, at jeg mer prøver å holde meg litt i overflata av hva man skal skrive om. Og så tenker jeg også samme som Kevin, at jeg, om 9 måneder når vi får slippe ut av det her, eller når enn det er, så skal jeg i hvert fall ikke i klubben og høre på låter om korona. Det skjer ikke. Så jeg bare skriver, nå er det bare å skrive egentlig sanger som man tenker at man har lyst til å høre på om 8 måneder. Ja. Ja, tidligere, Caroline, du har sagt at en kjemi er veldig viktig da du skriver med noen andre.
Bruker du noen strategi for å få god stemning med de andre låtskriver bak FaceTime-skjermen da? Ja, altså det jo det som litt spesielt. Altså starten av hver session for meg jo ofte å sitte og snakke og spørre om personlige liv, altså om personlige deres og hvordan de har det, om de har hatt noe. Altså det blir jo, det jo liksom spesielt å hoppe på FaceTime med noen man ikke har sett på en måned eller to, og så sånn, ja, hvordan går det? Hvordan går det med deg? Typen din og liksom så den der å finne den kjernen av det man skal skape hver dag, den litt vanskeligere. Så ja, jeg vet ikke, det er mulig at man kan skrive masse sånn DJ-sanger, men jeg tror ikke det blir noen sånn Adele-album liksom i studio akkurat nå. Så ikke så mye fest? Jeg tror det blir mer sånn i klubben enn det blir Adele, for jeg tror du må ha folk sammen. Okay. Den der gnisten som skjer av og til kreativt, den er vanskelig å fake på FaceTime. Nettopp. Og du, Kevin, det høres som du var ganske kjapt å komme i gang etter 12. mars, og alle var avlyst, men nå, hvis vi tar den som de neste to ukene har, hva tenker du om den største utfordringen som du har nå? Altså, den største utfordringen jeg har nå er jo, altså, selvfølgelig økonomisk, så for min del som selvstendig næringsdrivende, både komiker og pubeier, så er det jo der bekymringene ligger. Og så merker jeg at, som Caroline sier, at litt av det her tekniske, altså sånne ting som man aldri egentlig har offret en tanke tidligere, det er plutselig blitt en kjemperealitet. Som, bare for å ta det første jeg kommer på, at quizzen, vi er plaget med at folk hacker quizzen og holder helvete med den, og ødelegger quizzen. Så det er liksom en sånn her, jeg hadde aldri trodd at jeg skulle være i en posisjon der pøbler på internett skulle være et problem for meg. Men der er vi. Så det er virkelig, man får bytte ut utfordringer. Så veldig. Men samtidig så er det sånn at jeg innser at jeg er i en veldig heldig posisjon, for jeg ser veldig mange av de kollegaene mine i stand-up-miljøet i Norge. Mange av de sliter, flere av de har måttet kvitte seg med bolig allerede nå, fordi at en ting som er veldig typisk artister, det er jo at de har kanskje en grei inntekt, men de er ikke så jævla flinke å sette penger til sies. Så når Norge stengte ned klokka 2 på den 12. mars, så var veldig mange blakk til klokka 4 den 12. mars. Så det er vel litt derfor at den kulturdesperasjonen har på en måte slått seg ut. Det er veldig mange levde fra hånd til munn og det da. Så, men for min del så har det gått greit. Vi får ganske mye inn på quizzen, vi berger husleia, vi ser ut og berger puben, så jeg innser at jeg er veldig heldig. Ja, så det er veldig interessant å tenke på, som man må forberede for ting som man tror kan skje, og man kan ikke forberede for den ting som man vet ingenting om, det såkalt kanskje de black swans. Som når du har people som har zoom-bombing quizen din, du har aldri tenkt på sånne ting. Men Caroline, hva tenker du over de neste to ukene her? Hva er største utfordringen din, tror du? Det rareste var at jeg har jo på en måte med uhell endt opp med å bo i Danmark nå i plutselig 5 uker. Jeg bor jo i LA, så en del er jo faktisk kommet seg hjem i mitt eget hus. De har jo lukket grensene i USA, så jeg kommer meg jo ikke hjem med det første. Så en del av det er jo det jeg venter mest på nå, egentlig, at landegrensen skal åpne alle veiene. Og så har jeg vært sammen med Kevin, altså jeg har vært, ser jo at jeg er utrolig heldig i posisjonen, veldig unik timing for min del, for jeg har vært så heldig at en låt min har vært nummer 1 på radio USA mens dette har pågått hele tiden. Så vi har på en måte bare, jeg vet at jeg har det bra, men jeg ser jo veldig mange låtskrivere nå som har, ja,
vanskeligheter med å få betalt og så videre. Så min største utfordring, den er den veldig, veldig lite utfordring i forhold til hva mange andre står imot. Ja, og Caroline, hvis du kunne gi noen tips til andre låtskrivende nå, hvilken råd skulle du gi? Det jeg sa til meg selv i starten var bare sånn, ok, nå skal jeg finne ut alle der, helt fantastiske bra album som er skrevet av en person. Ja. Og så skal jeg høre igjen den musikken, og så skal jeg bare motivere meg selv til å bruke denne tiden, for jeg vet ikke når noen gang igjen jeg kommer til å få så her mye tid til å sitte og bare plukke på instrumenter og plukke på ting. Og så heller bare tenk på det som en slags merkelig utfordring, merkelig oppgave. Ok, nå skal jeg jobbe på en helt annen måte enn det jeg vanligvis gjør. Hva kan jeg lære her, og hvordan kan jeg gjøre dette annerledes? Ja, veldig, veldig interessant. Og du, Kevin, hva tips gir du til andre stand-up-komikere på Bayra da? Nei, jeg har jo blitt spurt veldig mye av, kan du si, kanskje de yngre som nettopp har tatt steget og skal leve av det her, og de har jo, altså, hva man skal si, jeg har jo sagt at dere må prøve å gjøre dere så digitalt som mulig, eller skaffe en sidegig i mellomtida. Bare hold fast og ikke gi opp, men det er sånn, det blir veldig vanskelig å gi noen konkrete råd, fordi at det er sånn, i hvert fall i min bransje, så er det veldig lotto egentlig, hvor bredt du treffer om folk får opp øynene før da, ikke sant, om du greier å trollbinde publikum. Så jeg tror det her er en vanskelig tid, og i hvert fall å gjøre seg bemerket som stand-up-komiker, så er det en vanskelig tid. Men jeg ser flere av dem, de går digitalt, det blir mer streaming, de har gjort stand-up på, altså drive-in stand-up, hvor de står og opptrer for en parkeringsplass full av biler. Det er egentlig ganske sykt hvor adaptiv vi egentlig er når vi blir suttet til veggen, så er vi jo som kameleoner, vi må jo bare fikse det på et vis. Og da ser du at Når vi blir tvinget opp et hjørne, så begynner vi å tenke. Ja. Ja, det er veldig fascinerende å oppleve både som publikum og forsker. Men som situasjonen nå, som alle fysiske show hadde blitt avlyst. Men nå, som du sa, som det livestreames flere show, både musikere og stand-up-komikere, og så du har drive-in stand-up show, men tror du en del av at show skal fortsette å livestreames etter at Sing roller seg? Jeg tror, altså, jeg vet for min del, så kommer jeg aldri til å bytte ut et live stand-up show med en stream. Aldri. Og det tror ikke folk heller der ute har lyst til. Fordi at det er veldig rart å skal sette samlet i stua og se et stand-up show uten å høre den latteren fra publikummet i salen. Det er jo derfor de filmes med publikum. Fordi at latter er smittsomt, sant? Og det tror jeg også gjelder musikk. Men det jeg tror da, det er at vi blir å få en del livestreams, type videopodcaster, en del quizzer blir å fortsette, og en del konserter også, tror jeg kan, selv om det er live publikum, så tror jeg de vil strømme de også, fordi at de har på en måte låst opp et nytt type publikum. Det er det publikummet som ikke kommer seg utover på konsert. Kanskje det er eldre, kanskje det er folk som bor i utkanten. Og da får de plutselig muligheten til å nyte kultur på en litt mer intim måte enn å kjøpe en DVD av Pink Floyd. Så jeg tror at det blir å fortsette til en viss grad, men jeg tror ikke det blir å bytte ut noe særlig. Fordi at folk trenger å stå i lag, folk trenger å stå i kø på dass og i puben, og det er noe med det sosiale som må telle. Ja, det er veldig fascinerende. Det høres ut som uten hensikt hadde vært en nytt marked som var oppdaget, og det skal fortsette med oss. Og Caroline, jeg lurer på, hvis du kunne si hvilke lærepoeng fra denne opplevelsen her, og situasjonen som befinner du i, hvilke lærepoeng tar du videre med deg? Ja, altså, jeg føler jo det
det blir liksom at man, jeg har lært meg et par ting på jobb sikkert der jeg har blitt sånn i en vane med ting. Altså kreativitet jo også en vane, man blir jo suttet fast i mønster der også. Mm. Så for min del så har jeg følt at jeg har blitt kastet ut i noe som er bare ok, og så nå har jeg måttet bare tilpasse meg. Så det jeg føler jeg lærer mer og mer er at, man, at jeg kan fungere fremdeles i jobben min på en mye mer selvstendig måte enn det jeg var klar over. Og at altså, det er jo på en måte ingenting jeg ikke kan. Man må bare, du må bare tvinge deg gjennom den, den muren. Og alle de her tingene man tenker sånn, nei, det går ikke, det blir kleint, eller det føles, det, det må jeg bare slå fra meg. For det, man må jo bare gjøre det beste ut av situasjonen. Så egentlig så har det, for min del så har det bare kreativt vært fordelen. Mm. Ja, det høres ut som du har lagd lemonade from lemons. Så det, det er kjempeinspirerende det. Du hører om, så vi må gjøre litt wrap-up nå, men det høres ut som både du, Kevin og Karolina har taklet disse endringer, sånn at du har ting i gang. Men hvis du kunne bare, hvis du vil bare si noen ting til publikum der, hvordan de kan benytte de kultur som folk som dere selv stadig lager nå. Hva, hva skulle du si til dem? Er det med du spør? Ja, ja, Kevin, du kan begynne. Ja, Kevin først, og så Karoline da. Nei, altså, det, ta så gi de live-eventene en sjanse. Jeg trodde at jeg kom til å bli jævlig kleint å se på en konsert, for eksempel på en live-event. Men jeg har koset meg med veldig mange, og jeg har hatt veldig mange musikere på besøk her i studio som har spillet. Og det har vært helt nydelig. Og nå må vi bare gjøre det beste ut av en situasjon vi er i. Så vi er live.no som setter opp fantastisk mye bra akkurat nå. Det vil jeg gjøre sjekket ut. Og er det en sjanse? Og så er det jo sånn som det her, Zoom. Ta, heng med vennene dine, selv om dere ikke kan være i lag og gjøre jævelskap, så kan dere sette og prate. Jeg tror det er viktig at vi holder oss sosialt selv om vi ikke kan være det. Enig. Nei, det er egentlig det samme for meg. Min jobb er jo litt kuttet av fra publikum. Jeg er jo på en måte et ledd unna publikum i min jobb, så, så det jeg gjør kommer jo ikke ut for kanskje om et år, så kan jeg høre på karantenesangene mine om et år. Men, men jeg tror det viktigste egentlig, som jeg merket selv, og at første to uker så var jeg ikke spesielt flink å være sosial. Nå merker jeg at det er det sunneste for hodet mitt, og bare tilpasset at det her er det innskuddet vi får nå, og det er bra for både kreativiteten og for mentale helse. Så ja, man må nesten forholde seg til Zoom som om at det er å dra på kaffebesøk. Mm. Nettopp. Mm. Ja, men veldig inspirerende og fascinerende, og tusen hjertelig takk for at du kunne bli med oss i dag og dele erfaringen deres. Mm. Takk. Takk for meg. Ja, og lykke til videre. Og takk, takk. Masse kreativitet. Ja. Ha det. Ha det bra.